stats- og nasjonsbyggingsprosesser skjer ikke bare som en følge av interne forhold i et land. Altså, land er ikke øyer. De er påvirket av det, den internasjonale konteksten de befinner seg i. Rokkan var opptatt av det han kalte internasjonale revolusjoner, som kunne påvirke hvordan stats- og nasjonsbyggingsprosessene fant sted. Altså store bevegelser på tvers av territorier som påvirker den indre politikken i territoriet. Han mente jo for det første at reformasjonen og motreformasjonen var religiøse bevegelser som påvirket alle europeiske land fra ca. 1550 med freden i Augsburg og utover. Likeledes den industrielle revolusjonen som fant sted, som begynte i Storbritannia og i Böhmen, det som i dag heter Tjekkoslovakia, fra ca. 1750 og utover. Og som selvfølgelig påvirket alle andre land ved at de også begynte med industrialisering. Den franske revolusjonen 1789, krav om demokrati, folkelig deltakelse, den sveipet jo over hele Europa, blant annet som en følge av Napoleonskrigene, da de franske soldatene brakte med seg disse ideene. Og det kom til og med til lille Norge i 1814. Den russiske revolusjonen i 1917, forestillingen om at staten ikke lenger var viktig, men skulle erstattes av en internasjonal verdensrevolusjon, som i grunn var mot stats- og nasjonsbygging, alle arbeider i alle land for enheter, er selvfølgelig en forestilling som i hvert fall i en tid virket forstyrrende på stats- og nasjonsbyggingen. Og hvis vi da tenker utover det Rokkan i sin tid skrev, så kan man jo forestille seg noen nye revolusjoner. Man kan jo tenke seg for eksempel infrastrukturrevolusjonen fra 1960-årene av og utover, altså alt det vi forbinder med sterk økning i internasjonal flytrafikk, vi kan se på internett, alt det vi har nå med sosiale medier, alle disse forholdene, er jo selvfølgelig ting som er viktig. Og den postindustrielle revolusjonen, det er faktum at i stadig flere land så lever stadig flere mennesker av tjenestyting og ikke av å produsere varer. Man kan jo også tenke seg at sånne forhold kan virke inn på hvordan folk betrakter stater og nasjoner. Rokkans modell kan jo på en måte settes opp i et skjema der vi ser på revolusjonene, altså reformasjon og motreformasjon, industriell revolusjon, den franske, den russiske, infrastrukturrevolusjonen og den postindustrielle revolusjonen. Og ser da på hva som er hovedmotsetningene som oppstår innad i samfunnene som en følge av dette. Hvordan sentrums institusjonsbygging, altså statens utbygging av institusjoner, blir påvirket av dette. Og likeledes hvorledes periferien reagerer på statens målsetninger og institusjonsbygging på lengre sikt. Ser vi for eksempel på reformasjonen og motreformasjonen, så ser vi jo da at Luther brukte oversettelsen av Bibelen til tysk som et viktig element, og den katolske kirken reagerte jo med å la Erasmus av Rotterdam oversette Bibelen til nederlandsk. Altså begge parter brukte bruket av folkespråket som erstattet latinen på en måte å forsøke å mobilisere folk på. Og dette førte jo til at også de nye statssentrene ble interessert i å utvikle universiteter, seminarer, altså lærerutdannelse, konfirmasjonsundervisning osv. For at folkespråket var for så vidt den nye tids beste fiende mot den gamle middelalderlatinen som på en måte hadde vært forvaltet av den katolske kirke. Og periferien fikk jo mulighet som en følge av dette ved at det ble lettere å lese, du fikk økt tilgang på dokumenter, skriftlig kommunikasjon ble enklere, altså det at byråkratiene kunne utvikle dokumenter og gi meldinger skriftlig til folk, lettet jo selvfølgelig også statsbyggingen. Man får jo også protestantiske stater der du har et monolittisk forhold mellom stat og kirke, det vil si at prestene faktisk ble embetsmenn. Men siden katolske verden var kirkens menn stort sett pavens tjenere,
mens andre embetsmenn var kongens tjenere. Det var ikke nok noen kardinaler som Wesley i Storbritannia og Richelieu i Frankrike, som først og fremst tjente sin konge, men i store deler av Europa var nok, hadde du en elite som vendte seg mot paven, og en annen elite som vendte seg mot kongen. Og det var jo ikke, lektet jo ikke akkurat statsbyggingsprosessen for monarken i det katolske Europa. Kirken altså ble statens tjener i det protestantiske Europa. Og resultatet av dette er jo at denne monopolitiske statsmakten etterspør kompetanse, som da gjør at konfirmasjonsundervisning, altså den første tendensen til masseutdannelse, den finner først og fremst sted i det protestantiske Europa. Den industrielle revolusjonen handler jo om å by mot land, og mot arbeider mot eier. Også det har konsekvenser, men la oss nå holde oss til de kulturelle revolusjonene i denne forbindelse, for de har også betydning for nasjonsbyggingen. Den franske revolusjonen er jo da sekularisme mot religiøsitet. Den franske revolusjonen var jo i begynnelsen direkte antireligiøs, men som en følge av den franske revolusjonen, så oppstod muligheten om at i hvert fall staten skulle være religiøst nøytral. Og det førte jo blant annet til at man utviklet et offentlig skolesystem. Det er ikke for ingenting at de eldste videregående skolene i Norge heter katedralskoler. Det var fordi at de ble etablert av den katolske kirken for å utdanne kanniker til domskapitlet i stiftsamtene, altså der du hadde domkirker. Derfor har du katedralskoler i Kristiania og i Bergen og i Trondheim, der du hadde stiftsamtsbyer. Mens når staten skal være sekulær, så ble det jo det viktig å bygge opp et offentlig skolevesen, altså et skolevesen som ikke var avhengig av kirken, men som altså da ble igangsatt og finansiert av de verdslige myndigheter. Og dette førte jo igjen til masse alfabetisme og regneferdigheter. For eksempel ved at man innførte albueskoler for hele befolkningen, for alle barn, og skoleplikt, som da fant sted midt på 1800-tallet i de fleste europeiske land. Den russiske revolusjonen skapte jo press for staten i den forstand at den benektet både staters og nasjoners eksistens. Men i forhold til kontroll, så kan man jo si at infrastrukturrevolusjonen har delt befolkningen i verden i to. Globalister og statsforvaltere. De som er opptatt av å forsvare staten, og de som er veldig opptatt av at i dag så er vi del av en verden. Vi må forholde oss til andre land i verden. Det er jo nok å spørre nordmenn i dag om de er for eller mot å eksportere elektrisitet til resten av Europa for å hjelpe dem med miljøproblemene, så vil globalisten være for, og statsforvalteren være mot. Nettilgang og bevegelseskontroll, hele diskusjonen om hva vi skal gjøre med asylsøkere og andre som søker tilgang til riket, det er klart at statene bygger institusjoner i form av regelverk for hvem som skal få lov å oppholde seg i riket og hvem som skal kastes ut. Hele denne diskusjonen om asylsøkere og grensekontroll ligger jo da som en direkte følge av at noen har oppfunnet passasjerjetflyet og gjør det mulig slik at i grunn i virkeligheten alle land i verden er naboland, slik at man kan fly fra et land til et annet uten å måtte gå gjennom noen som helst form for immigrasjonskontroll. Og den positive muligheten for periferien, for eksempel fattige studenter, er jo at de har muligheten til å søke kunnskap og opplevelser i andre kulturer. Og at dagens studenter reiser med ryggsekker over hele verden, mens fortidens studenter hadde kanskje ikke råd til å oppleve ting i andre deler av verden. Og folks mulighet til å reise og oppleve ting på tvers av grenser er jo blitt mye større. Selvfølgelig påvirker det hvilken idé man har om hva en nasjon er og hva en stat er. Og den postindustrielle revolusjonen har jo da selvfølgelig også en betydning, blant annet betydning i forhold til hvorvidt man er opptatt av konsum eller produksjon. Postindustrielle revolusjonen vil jo føre til at kanskje i fremtiden vi får skillelinjer som handler om ulike konsummønstre, i stedet for om
de rolle de spiller i produksjonssamfunnet.